Nå skal ikke jeg, jeg skal ikke spørre direkt om dine ambisjoner I Stjernekamp, men det jeg kan spørre om når du har booket din første lørdagsspilljobb til høsten? På finaledagen. det sant? Ja, men altså, jeg har måttet skyfle på veldig mye, og noen ting kan du skyfle på lang sikt, og andre ting kan du like godt skyfle på kort sikt. Ja. Så det nå det for meg så jeg har hatt lyst til å være med I 20 år, og det utrolig gøy å endelig bare, for nå hadde jeg bare skikkelig lyst I år, så ja. Nå det skal revitaliseres, dine gamle kroppen, og jeg klar for dette her. Ja. Ferdig skifla, nå du klar. Jeg klar, skal gi beinet. Ingenting skal være ugjort. Heide Totland!